Er det gøy? Da kan Momo være med meg og sitte på hest bak meg. Kan du det? Ja, Ja. det blir moro. Ja. Momo skal sitte på meg med den store hesten. På den store hesten? Ja, og så Ok. kan Momo holde meg fast. Ja. Og så kan Momo holde her. Ja. Ja, ved siden av meg. Ja. Da får ikke Momo. Nei. Da faller ikke Momo av hesten. Nei. Nei. Og det må jeg, når jeg blir stor og hesten skal løpe. Ja. Ja, da skal jeg bli stor og hesten. Ja. Jeg sitter med hesten sånn. Ja. Det er sånn som de sitter når de galopperer med hesten. Ja, Ja. altså, og så kommer det hesten. Ja.